Ja, Lars-Jørgen Salvesen, du har fått noen uker, eller en uke er det vel kanskje som glittspillerne. Hvordan trives du? Trives veldig godt. Så nå er vi nede i deilig Vilnius, og gleder meg til kamp i morgen. Ja, deilig vær for en sørlending det her. Ja, helt nydelig. Litt annerledes enn Bodø, for å være ærlig, men det fint i Bodø også. Du fikk jo en pangstart på Glimt-karrieren din, både mål og en 5-0-seier i første kampen der mot, mot Žalgiris, som vi igjen møter i morgen. Fortell litt om den opplevelsen på Aspmyra. Nei, det var jo en veldig gøy start, viktig kamp og et veldig godt utgangspunkt før kampen i morgen. Så, nei, vi prøver å bygge videre på det og hadde jo en god opplevelse mot Odd i serien, så vi skal bare fortsette det. Snakk litt med en Runar Espejord om det samme da. Når man leder 5-0 fra første oppgjør, og det dobbelt oppgjør, hva gjør det før den kampen som er i morgen med motivasjonen deres? Nei, motivasjonen jo selvfølgelig på plass, men kanskje at man kan slippe ned skuldrene enda mer, ettersom at utgangspunktet er såpass bra, og at vi, ja, vi kan tørre litt mer og bare fortsette med det vi gjorde, for det var, vi leverte en solid prestasjon hjemme, og så ønsker vi å gjenskape det nå borte. Mm. Ja, når du sier at man kan slippe ned skuldrene, så er det en positiv ting da, å spille en kamp med lave skuldre? Ja, det kan det være, men det må ikke bli for lave og at vi ikke tør å trykke til og sånn, for vi må fortsatt møte når dommeren blåser fløyta og gå hardt i duellene og sånn, og så heller slippe ned skuldrene og spille når vi har ballen i laget. Nå var ikke du en del av Glimt-laget da vi møtte Klaksvik og Færøyene tidligere her, men da leder man altså 3-0 fra hjemmeoppgjøret, og det endte 3-1 til Klaksvik på Færøyene, og det var med nød og neppe at Glimt karret seg videre i den kampen. Kan det bli noe lignende hvis man ikke er påskudd i morgen? Ja, altså det er klart det kan det, men vi håper jo selvfølgelig ikke at det blir det. Det var ikke verdens beste bane, så litt sånn småredd for den, men vi skal levere en solid prestasjon og gjøre alt vi kan for å gå videre i morgen. Ja, det er et lag Glimt har møtt tidligere, og vi spilte her i fjor også, og da kjørte de på fra start virkelig. Žalgiris, og det kunne vel fort ha stått på 3-4-0 i løpet av de første 20 minutterne der, men Glimt hentet det inn igjen da, en 2-2-kamp der, en tett og jevn batalje, og man trodde jo at det skulle bli jevnt også i Bodø forrige uke, men dere visste at dere har mer kvalitet enn det laget her. Ja, og så er det som du sier da, ikke sant? Man må være på fra starten og ta den krigen som kommer, og så spille vårt spill. Men folk trodde nok at det skulle bli jevnere siste uke, og det kan fort bli i morgen, så vi må være klare når dommeren blåser, ellers så kan det gå galt. Det står mye på spill, vi vet at det blir gruppespill uansett i Bodø i høst, men man kan fortsatt ende opp i de aller jæveste selskapene i Champions League. Hvor mye trigger det da? Nei, jeg tror jeg trigger alle noe voldsomt, så nå har vi dette hindret her, og hvis vi går videre nå, så etter hinder, så det tror jeg alle jobber steinhardt for og er veldig motivert for å klare. Lykke til i morgen. Takk for det.